Larsen som jeg har fått, da. For, jo. Ja, for hun synes jeg veldig, veldig søt. Og så hun jo veldig, veldig sjalu. Absolutt. Og nå har hun jo kommet ut med en ny video også. Yes. Som aldri har vært vist før. Hun sjalu der også, eller? Ja, litt kanskje. Ja, det er noe av det kommer.